Jeg vet ikke om du har merket det, men det å være en kristen er ikke så populært for tiden. Kristendommen har aldri stått så lavt i kurs som man gjør nå i min levetid, og kanskje er det det samme for de som er både en og to generasjoner eldre. Det vi står for, og det vi tror på, og de menighetene vi tilhører, blir hverken respektert eller ansett. Og det er nok riktig å si at utviklingen har vedvart over tid. Og det utfordrer oss. Hvorfor må vi leve i en tid der det strammer seg til for kristne? Det første jeg tenker er at, ja, men da må jo Gud ha tro på oss, når han har satt oss inn i denne tiden, til å løpe vår stafettetappe, i en tid der det er mer krevende enn tidligere. Det andre er at det skjerper oss. Når det blir litt mer motstand, så må vi jo gjøre opp med oss selv om vi vil stå opp for Jesus, eller la det være. Det blir litt vanskeligere å være nøytral, eller lunken, for å bruke et bibelsk uttrykk. Nå er ikke det nytt, dette. Børud-gjengen sang om det for 40 år siden. Og da var budskapet, Jesus spør om du er tøff nok til å vise hvem du hører til. Og selv om det har blitt enda mer vrient siden da, så er spørsmålet det samme til oss. Er vi tøff nok? På vår arbeidsplass, i vår familie, overalt der vi ferdes. Er vi tøff nok til å vise hvem vi hører til? Så har dette kommet et lite stykke lenger. Tidligere handlet det kanskje om å ha en liten Jesusfisk bak på bilen. Et Jesusbånd på armen, eller å gå med Bibelen i hånden på søndag formiddag. Men nå spørres det stadig ofte, hva mener du om den saken, eller om den saken? Og da handler det om spørsmålet om hva Bibelen sier, og som Bibelen snakker veldig klart om, og som verden omkring oss forlanger at vi skal ta avstand fra. Og så blir det kanskje litt mer krevende for oss. Men spørsmålet er likevel det samme. Er vi tøff nok? Vi har blitt flinke til å finne utveier her. Vi sier gjerne at det der er vanskelige spørsmål, selv om det egentlig ikke er det. Eller det der er nok ikke det mest sentrale spørsmålet i kristendommen. Selv om det egentlig handler om Bibelens autoritet, som er veldig sentralt i kristendommen. Vi blir satt på prøve ofte. Og Gud kan gi oss visdom til å svare. Samtidig så sier Bibelen så klart i Romerne 16, «Jeg skammer meg ikke over evangeliet. Det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror.» Bibelen er ikke bare en del av den kristne pakken, som vi kan rangere høyt eller lavt, alt etter hva som passer oss under omstendighetene. Den er kjernen. Og den har troshelter forsvart med livet som omkostning i mange hundre år. Etter hvert som de har løpt sin etappe her på jorden. Nå er det vi som løper vår etappe. Og spørsmålet fra Børud-gjengen sin sang kunne vært skrevet for 2000 år siden, for det gjelder til alle tider. Er jeg tøff nok? Er du tøff nok? Og så handler ikke dette om å være best og modigst. Det bærer også et stort alvor med seg. For Jesus sier selv, «Den som skammer seg over meg og mine ord, han skal også jeg skamme meg over når jeg kommer i min fars herlighet.» Vi må være sånne kristne som ikke har vårt håp og vår identitet knyttet til vår egen anseelse her i verden. Vi er bare på gjennomreise. Og vårt hjem er et annet sted. Vi er i verden, men vi er ikke av verden. Så la oss ikke skamme oss over evangeliet. Det som er en Guds kraft til frelse. Den som frelste meg, og som frelste deg, og som kan frelse alle de som vil ta imot disse gode nyhetene.